Ja, Herman, nu er du akkurat låtit en skai som eitir a leie ånder utan at vera leiare. Er det nekka, hva er det damt? Skai? Mer damt av vel. Det er fantastisk avhørverst og en øyelig kompetent skaileier. Så du kan anføra særlig henne du imponerer iver, og innholdet, hvordan er vi Jeg er øyelig imponeret av henne. Innholdet, det kan være skiftende, og hun dog vel at akkurat fer og dom det som lagt til kors i år. Ja. Og det har resten vært godt. Ja, hva arbeid du vi dagligt? Jeg er prosjektleier til Landsverk. Så det her er skai helt og eisen for prosjektleier, eller hvordan er... Ja, det er det absolutt. Ja, hva er det nekka særlig du akkurat har funnet ut der som du kan... Altså, teorien er for psykologien tar man har vi folk at gjøre. Ja. Man har jo vi nekk folk at gjøre tar man er prosjektleier. Ja, så det blir relevant alt nærmast, eller hva? Ja, just. Ja, og du kan anbefala det til ånder, sier du? Ja, just, ja. Ja, så sier jeg takk for det, og gå etne vi at for å bruka innehaltet nå. Ja, takk for det. Ja, bye.